Hallo sammen, det er meg Matboksen her, og velkommen tilbake til min kanal. Jeg har trukket ut vinneren av Overwatch-konkurransen. Jeg puttet alle som ble med i konkurransen i en randomizer, og så ble det trekket ut en heldig vinner. Og det ble en PlayStation 4-utgave. Og vinneren av konkurransen er XG19. Så gratulerer så mye med en kopi av Overwatch til PlayStation 4. Følger med noen ekstra skins og greier, for det er en sånn Origins Edition, men det regner med jeg har på alle konsolutgavene, så vidt jeg vet. Jeg kommer til å sende deg en melding i YouTube-inboksen din, så se etter den, så får du litt mer informasjon der. Hvis det for vanskelig, så kan du bare skrive den for i kommentarene, så skal du finne en annen måte å få kontaktet deg på. Så hjertelig takk til alle som har vært med i konkurransen, og lykke til i fremtidige konkurranser, og da ser jeg dere senere. Ha det bra!